Andreas, blir jo rock'n'roll 17. mai I år. Ja, får jeg det beste ut av deg, egentlig. Du, det beste barndomsminnet ditt fra 17. mai, hvor var det igjen? Nei, da var det om var på Tingvang, med barnetag og lek. Så ikke sant. Så ikke sant mest. Og I år, hvor og med hvem skal du feire? Vi vil være en seime I år, tror jeg. Ikke så mye for gjort, egentlig. 16. mai, hvor skal du noen kvelden da? Nei, det vet jeg ikke enda. Nei, finn ut. Ønsker deg en rocka 17. mai, og gratulerer med dagen.